Ja, da tenker jeg at vi leier og velkommen til ostesmaking på nettet igjen, torsdag. Jeg regner med at det er mange som på en måte har merket av det i kalenderen som fast torsdagskveld. Du har en fin dag da, for da kan du få litt tips, og så kan du gå ut og handle ost på fredag til helga. Det er jo en god vane, synes jeg. I dag så er det kanskje litt kummerlig forhold. Jeg vet ikke, jeg sitter på hytta, jeg ser utover Drammensfjorden, jeg har nebbene for meg, for den som er lokalt kjent. Altså, vi er i Holmsbu, på Røttangen, og da er vi i det som en gang var Hurum, men som nå er blitt Asker, og det er sikkert all right. Litt overskyet her, hatt fint vær i dag med sol og litt sånn drag innover Drammensfjorden. Så ja, det er flott. Jeg kan ikke sitte den veien og vise dere alt det her, for da ser dere ingenting annet, for det blir så dårlig, lys. Så det er noe det. Rett over på andre siden her så har jeg Holmestrand, ser over dit, og Sande litt lenger inne, og Svelvik ligger inne i fjorden her. Så da har dere sånn cirka hvor jeg befinner meg. Jeg håper det at teknikken fungerer. Forrige gang så hadde jeg litt problemer med lyden. Det har jeg ikke helt funnet ut av. Jeg vet ikke om det hadde med Facebook å gjøre, eller om det har med noe annet å gjøre. Men det er for å tro at det fungerer sånn noklunde. Det går jo an å si fra da, hvis det er dårlig lyd eller et eller annet sånt. Vi skal smake to oster i dag. To norske oster, selvsagt. Vi er litt inne i sånn norsk enda. Det vi er ikke helt tilbake til sånne vanlige omstendigheter. Og ikke vet om noen kommer tilbake til vanlige tilstander heller. Og det er kanskje like greit det. At det bringer oss litt fremover på en eller annen måte. Så for det gode heller, det dårlige, det er sånn vi vil ha det. Så det, men to norske oster, det er Fana-osten der, fra Ostegården i Fana, og liksom, ja, Jørn Hafslund, Magnus, som er ferdig med å ta over, så fin liten gård ned mot sjøkanten der borte. Og så er det her er jo da den som vant World Cheese Awards i 2018, da det var i Bergen. Og så har vi, her har vi ja, lagret gouda fra Skarbogård. Skarbogård ligger rett over fjorden her, sånn, så i lende, og så var det jo ingen som så det. Så ligger jo sånn sett teknisk sett i Holmestrand den da. Men sånn, litt før du kommer til Holmestrand, så tar du av oss langt innover landet da. Så kommer du dit. En fin liten gård det også. Økologisk, biodynamisk, i det hele tatt. Så veldig bra. Hyggelige folk på begge plasser. Så både Ostegården og Skarbogård. Så sånn er det. Så det er da gouda. Begge ostene er gouda. Kanskje jeg skal gjøre sånn. Så får jeg også bli med. Det er hyggelig det. Det er som sagt gouda. Gouda. Det er jo en hollandsk ost. Tror ikke du skal spørre etter gouda i Holland. Jeg er ikke sikker på at noen forstår hva du vil ha. Det er en veldig sånn norsk uttale, så skal ikke jeg prøve meg på den hollandske uttalen, for det har jeg på sett hvis ikke så greie på. Men ok, men det er i alle fall hollandske etter byen. Og kjent for sitt ostemarked, der disse folka i flott sånn arbeidsuniform og lange skjerf og litt sånn ruller osta av gårde og legger ut på markedet. Så veldig,
veldig, veldig flott. Har aldri vært der og sett det, men jeg har sett det på bildet. Så det, så kommer nok dit en gang, ikke så langt. Men det er ikke tid for å reise. Hva er det som kjennetegner hollandske ost, eller gouda-ost da? Altså, veldig mange av de hvite norske ostene, altså disse skorpefrie blokkostene som det heter, de er jo på en måte sånn gouda-type uten sammenligning for øvrig, med hverken ordentlig hollandsk gouda eller disse to vi har her. Så det er lukt om da. For det første er de her litt fastere, og det er noe fordi at de er mer modne. Og så har de jo smak med dette. Det er jo nok. Ost kan smake. Og det er ikke all norsk blokkost som skorpefri blokkost som gjør sånn i nevneverdig grad i hvert fall. Synes nå jeg da. Så, men det som på en måte kjennetegner gouda generelt, og så er det sikkert unntak, og disse to som jeg har her i dag, de er slett ikke like. Men det er en sødme i osten. Salt, søt, litt sånn kombinasjon der som kan være veldig sånn, veldig sånn fascinerende, lett å like godt. Rett og slett sånn, og, men hva er det som gjør det, hvorfor har de ostene det som andre ikke har? Og så er det stort sett to måter å få fram sødme i osten på, og så kan vi ta gouda-metoden først da, og det er at man vasker ostemassen. Og det er litt sånn teknisk, men dere vet, når det man lager ost, man melker, så syrner man melker litt, og så tilsetter man løpet, og så langt den står, så koagulerer da melkeproteinene og ostestoffet, kaseinet, så får du en sånn pudding da, sånn som man så skjer opp i mer eller mindre grad, avhengig av hva slags ost man vil ha. Og så er dette forholdsvis sånn fast osta, gouda kan være halvfast, og så lager den litt til, og så blir den fast. Så kutter man jo ostemassen ganske fint. Og så er det liksom sånn det som på en måte er trikset her da. Man tapper av mysen. Man skiller jo ostemassen fra mysen og over i formet og sånn, og så drenerer man av liksom alt sånn. Men her tapper man av seg en tredjedel, inntil en tredjedel av mysen, og så erstatter man med varmt vann. Og hvor varmt det vannet er, det kan jo variere litt, sånn, litt avhengig av hvordan man vil ha det og alle mulige sånne ting, så det skal jeg ikke gi meg inn på. Noen typisk britene vil si at man skolder ostemassen, og det er jeg ikke helt med på liksom at det er det rette uttrykket, så man tilsetter varmt vann som erstatning for den mys som man da tapper av. Og hva skjer da? Jo, da reduserer du laktosen i, altså melkesukkeret. Og melkesukker eller laktose er det melkesyrebakteriene bruker som næring, og når du tar bort det, så får ikke melkesyrebakteriene så mye næring som de ville ha fått hvis du ikke gjorde det, og dermed så får ikke de produsert syre, og da vil osten framstå som søtere. Det har ingenting med at man tilsetter sukker eller sånt, liksom sånn når en gouda framstår som søt. Det er rett og slett at bakteriekulturene har ikke fått gjort den jobben de kanskje ellers ville ha gjort hvis man ikke gjorde det. Da ville sødmen forsvinne, man har fått en annen smak, kanskje litt mer sånn jordlig. Og så er det en måte til som man ikke, så vidt jeg vet, bruker for gouda, men som for eksempel amerikanerne bruker for cheddar, for at de skal få en sånn primsøt karamell, primsøt, eller sånn norsk brunost karamellaktig. Og det er de tilsetter en kultur som heter altså sveitsisk melksyrebakterie, da, lactobacillus helveticus. Og den gjør at man får fram, litt avhengig av hvor mye man bruker selvsagt, og typisk, kanskje litt sånn stygt sagt, amerikansk, så bruker man mer enn man burde.
Og så får man en ekstrem sødme. Og det vet ikke jeg. Har ikke særlig sansen, og spesielt ikke siden vi bruker det på cheddarost, for cheddar skal jo på en måte være litt skarp, litt pepperaktig og litt jordlig i smaken. Det var kanskje ikke så veldig veldig fristende det, men det er en ekte cheddar. Sånn, fantastisk god ost for øvrig. Så, men ok, nå skal vi tilbake til gouda. Og disse to her, så kanskje kan vi starte med den som er underdog, altså den minst kjente fra familien Kot på Skarbo. Markus, den som lager han, der har jeg vært og ysta en gang, var veldig hyggelig. Så og lærerikt, så, og han kjører av og til kurs for sånn hobbyystere, så det kan du melde deg på. Veldig artig opplevelse det. Så, og han er en god pedagog, så der er det flott å være for å lære litt om ost, og sikkert litt om yoghurt og surmelk og sånne ting også, som de... de lager. Så har jeg vel en del andre nye prosjekter på gang, men det skal ikke jeg liksom prate om her, det får de gjøre selv. Så, ja, det, altså, veldig fin duft. Åh, så er det greit å alltid varme osten litt, eller liksom knaden mellom fingrene. Det er jo, hvis du skal smake, du gjør ikke det hvis du har gjester på ost, altså for å si det sånn. Men ta ut osten i hvert fall en time i forkant, så den får temperert seg. Da får den fram litt mer smak. Og når vi først har gått til innkjøp av sånne oster, så vil vi jo at de skal smake. Så ikke så kan vi jo kjøpe bare sånn first price, eller hva det måtte hete. Men det gjør det ikke. Andakt, vet du. Det er godt. Den har ikke den sødmo som jeg vet faen av osten etterpå. Det har den ikke, men det kommer litt etterpå. Så har den litt mer fjøs. Og det kan jo være fordi at en, det her er biodynamisk. Økologisk i hvert fall. Jeg tror det er biodynamisk. Jeg skal ikke garantere meg. I hvert fall økologisk. Og så er det av råmelk, og da kommer fram litt sånn andre toner, litt fjøs her. Jeg synes fjøs er fantastisk fascinerende, når det er en gårdsost. Jeg tror på Skarbo så har de 10 kyr av god, edel, gammel rase, hvis ikke jeg tar helt vei. Jeg husker ikke helt hva det var. De får gå fritt, oksen får gå fritt med de, og naturen går sin gang når den skal gå sin gang og sånn, så det er veldig sånn naturlig prosess av det hele. Så også ystinga, og det små forhold, det var ikke så mange oster vi ysta da jeg var der, så liksom sånn, du kommer veldig tett på, og det synes jeg var flott. Hatt den her før, familie elsker den. Smak. Og så denne litt diskret sødme da, som kommer lurende etter hvert, og det synes jeg jo er litt sånn flott. Og så er saltet der, du vet at det er der, men det er ikke noe sånn markant, og det er jo sånn salt skal være. Altså du kan jo spise en rockefor, og det er så salt at alt står rett ut, og så skal rockefor være sånn da, men det har noe med å bruke salt på en god måte, slik at det gjør jobben sin, og du vet at det er for det, hvis det ikke hadde vært, så hadde du kjent forskjeller, og det er jo av og til sånn greit å prøve, for det finnes ost som ikke er saltet, man sitter lenge i munnen. Ja, det er flott. Det her kjøpte jeg på Kolibri butikk på Damplass på Ullevål.
Litt så langt under der jeg bor, så det liksom bare å rulle ned bakkene. Og det er vel en av få plasser jeg vet som har den. Det er ikke så veldig sånn bidistribusjon da. Det er nok bedre i Vestfold, tenker jeg, lokalt. Så der er den sikkert inne på en del av de store dagligvarekjedene også. Så sånn er det. Så skal vi sånn gå raskt over til Fana og Bergen. Ostegården. Den her vant jo World Cheese Award i 2018, som sagt. Lagra Fana ost, og skal han være 13-14 måneder gammel. På etiketten, så jeg vet ikke akkurat når den her er produsert. Den fra Skarbo er 9 måneder, så den her er litt eldre. Så var det jo slik da at Jørn, når de solgte sin siste lagra Fana ost dagen før World Cheese Awards, så når de vant hele konkurransen og bare liksom bare marken ble suget osten, ja, så var de tom. Så da tok de altså til i fjor høst, før, eller til nærmere jul, tenker jeg, før de var i gang igjen og hadde ny forsyning av lagret ost. For de kunne jo på en måte ikke bare putte all osten de produserte til lager. De måtte jo ta litt sånn ferskere ost og litt lagret ost og liksom sånn, så de skal jo rullere det her. De skal jo komme både penger både inn og ut. Men nå er de tilbake. Og de har fått bygd nytt lager og sånn, så det er kjempemessig. Og så det som er med osten her, det, ser dere den der, sånn skal det være. Den stripa her, den røde stripa her, det betyr at det er en Fana ost. Eller så kan det, hvis ikke den har det, så er det sannsynligvis en Jønsberg. For de ser like ut, sånn, så sier ikke det de er like, men altså form av hjula og størrelsen og at de da er kouta, ja, det er de begge to, altså det er ikke naturlig skorpe her, så her skal ikke dere spise skorpe, folkens, det må ikke skje bort. Jeg er jo en som hevder at man skal smake på skorpe, ikke den skorpe her. Så det er en coating som man smør på, og så stivner den. Så gjør ikke noe, det er ikke noe problem for osten, den er fin på innsiden, så det er det som sa. Men for da å skille Jønsberg-gula fra Fana-osten, så smører de Fana-osten med denne røde stripen rundt. Sånn er det. Så. Og som jeg sa, i forhold til osten fra Skarbo, så er nok denne her litt søtere. Så selvsagt stor jubel i Bergen. Jeg var der og jeg dømte ikke den osten her. Vi får ikke smakt alle. Det er ganske mange. 3,5 tusen, liksom. 3,6-7-800, jeg husker ikke akkurat. Så det er jo umulig for alle dommere å smake alle ostene. Så jeg smakte ikke den, så det er jo greit. Jeg er vant for det. Men jeg hadde glede av å presentere den i London i januar, før koronaen, februar var det kanskje, før koronaen slo til. På The Guild of Fine Food, like ved Borough Market i London, Southwark. Den er jo presentert der før, så det var jo ikke det, men det var litt sånn hyggelig, for det var et lite kurs for masse sånne osthandlere den dagen, så da fikk jeg lov til å presentere osten, så det var jo litt morsomt. Det som da er med den her, er at han er nok søtere. To gouda-oster, vidt forskjellig smak. Her er det altså en engelsk ord er intriguing. Sånn pirrande på en måte, blanding av, det er ikke sikkert intriguing på de pirrande, men det er på norsk ord,
blanding av salt og søtt. Og det kjenner du, du trenger ikke å være mer avansert enn salt, pianøtt og rosiner for den saks skyld, altså det er ganske godt det. Og den liksom, sånn salt, eller umamin da, kaller, det er jo ikke helt det samme, men det er nok mer over mot umami. Og så på en måte litt sånn karamellisert sødme, det er fantastisk godt, altså. Det er det. Og det er en, jeg vil jo si, det her er jo en ost bare å maule. Heller enn å nødvendigvis ha den på brødskiva, det synes jeg vel kanskje ikke det gjelder for så vidt begge to. Selv om hvis du skal ha det, hvis du har veldig, altså misforstå meg rett da. Hvis du har lørdags- eller søndagsfrokost med veldig godt ferskt landbrød og ordentlig smør og sånt, så er det ingenting som er bedre enn at du bruker disse ostene på skiva, altså gjør det. Og gi deg selv liksom sånn en god start på dagen, på helga. Så det er kjempefint, men ikke noe sånn som du sveiver ihop i all hast klokka 6 om morgenen fordi du skal på jobb når du kommer dit igjen. Da hadde jeg brukt en eller annen ost, tror jeg. Så det er noe det. Men det er liksom i fanaosten, dette sødma og mot saltet som gjør at du på en måte bare må ha mer. Ja. Har jeg sagt noe om vin? Det husker jeg ikke. Jeg drikker østerriksk, så jeg synes det fungerer veldig fint til. Grüner Veltliner fra Alram, det er jo sånn all right, ikke noe heftig, helt sånn prismessig grei vin, og jeg synes den fungerer fint, sånn all round vin, passer godt til ostene, ikke noe å si på det, så ja nå fanaosten er jo mye mer tilgjengelig i markedet enn goudaen fra Skarbo, så den får du på en del ostespesialer, og så får du den på meny og menybutikkene. Jeg handler min på Jakobs på Majorstua, så de har jo litt bedre, større distribusjon enn osten fra Skarbo. Så jeg vet ikke om dere ser det, men det er litt forskjellige farger på de, og så skal ikke jeg si helt hva som er grunnen til det, men Skarbogården er mye, eller osten er mye lysere enn fanaosten, som sånn sett fremstår som litt bleik i forhold. Sånn fra en sånn gouda perspektiv så vil jeg ha sagt at den på en måte da er fargemessig mest autentisk, og så skal ikke jeg liksom gi meg inn på hvem som er mest autentisk gouda eller ikke, for det er ikke noe forutsetning for å si noe om, så det er greit. Det her kan ha litt med forskjellige ting å gjøre, det kan ha litt med fôrsammensetninger for eksempel, og det kan ha litt kurase å gjøre, så det vet jeg vel at det er forskjellig, mens han Skarbogård har som sånn gamle rase, så er vel Ostegården mer over på NRF. Og så skal ikke jeg si at det har noen innvirkning på akkurat det, men det er sånne ting som kan påvirke for eksempel da fargen, for det her har vi beta-karoten i melka og gjæret, som gjør gul fargen. Og det er kumelksosta som da er gule, geit og sau, de er hvite, så
Og det er fordi at du har ikke den beta-karotenen i melken som kumelk har. Så sannet er vel det. Her er det jo bare å løpe ut og kjøpe. Det er jo i dag er det Kristi Himmelfarts dag, og de fleste er vel kanskje fri i morgen, inneklemt dag. Og er på hytta, så kan det jo da være vanskelig, men hvis du er i nærheten av en butikk, eller en bondens marked, eller ja, det er kanskje ikke det denne helgen her, vet ikke. Så jeg vet at Fana Osten er på bondens marked i Bergen. Hvis noe slikt finnes i helga, så kan du dra dit. Og så er det jo ostespesialer her og der da, som har sikkert ostene inne. Det burde de nå ha da, som sier. Og så er de norske, og alle norske ysteri trenger at vi handler ost i disse tider. Mykje av markedet, restaurantmarkedet er borte, og selv om de har begynt å åpne igjen, så er det ikke nødvendigvis at de kjøper inn i tonnevis av ost. Så ysteria trenger at vi handler ost, enten det er i dagligvarerbutikken, på ostespesialen, på en rekoring, bondens marked direkte fra ysteri eller hva som helst, spiller ikke så stor rolle sånn sett. Sørg for å spise litt god småskala norsk ost. Det er kanskje det viktigste. Og så når alt har på sett og vis normalisert seg, så kan du gå tilbake og handle inn litt andre oster også, hvis du vil det. Så det er noe så. Men jeg tenker at vi sier at det var bra for i dag. Litt kortere. Neida! Du, hvis man er på kurs hos meg, så har jeg alltid en overraskelse. Alltid de ostene som står på kursoversikten, og så kommer det et eller annet i tillegg. Og så, når jeg var inne på Kolibri, og jeg har snakket om den her, for jeg tror jeg snakket om den på 17. mai-ostene, for da hadde jeg jo denne kremosten til Bygdø Kongsgård. Og så så jeg at den lå der, denne Dronningberget, som jeg sikkert snakket om, som er for så vidt en sånn, litt sånn modna mjukost av kumelk, da. Altså, a la chèvre, men bare av kumelk, og har Rosalita en annen. Og så lå den der, og så tenkte jeg at, ja, nei, men det må vi ta. Hva skjer her, da? Så vakkert. Så, Dronningberget, heten. Ja, ser du det der? Aha. Dronningberget, ja. Liten ost. Du kan jo si at han er, det er på en måte litt sånn crottin-aktig over det. Han er litt større enn en crottin. Og en crottin er av gjetmelk, så det er jo så. Men bare la vi ta og smake bitt liten grann på den her. Ser han, jeg vet ikke når den er ysta. Det syns jeg det skulle stå på alle osta. Og spesielt når de er pakket på ysteriet som den her, så skal det stå ysterdato. Det kan godt hende at det er den eneste kongerik som er opptatt av ysterdato, men det er det altså. Mykje større grad enn holdbarhetsdato. Det er ikke så opptatt av, for det kan smake og lukte om det er bra, eller om det er for gammelt, eller liksom sånn. Men hvis de vet ysterdatoen, så vet de hvor gammel osten er, så vær så snill, sett den på. Liksom sånn. Må gjerne være i form av eller sånn kode, for det, den skal jeg greie å forstå. Ja, det blir godt det her. Jeg satt her kråket på gelender her. Ja, veldig fin, rund, god, kremete, litt sånn saltgjennomslag, godt, veldig godt, Dronningberget. Det var en digresjon, det var de to her vi skulle smake i dag, så det putter vi ut av bildet slik, men da har jeg gjort det. Så sånn lagret gouda, 9 måneder gamle fra Skarbogård, ja, rundt 14 måneder eller noe sånt, lagret
Fanaost fra Ostegården i Fana. Så. Det var det I dag. Vi tilbake torsdag om en vike. Det torsdag for pinse, så da kan det jo være greit å, å få noen tips om osta. Og jeg lurer på om vi da skal snakke om blåmuggost, kanskje? Norske blåmuggosta. Du har jo disse tre store da, for å si det sånn. Phoenix, kraftkar og råblad. Og da tok jeg geografien fra søra rundt og inn, så ikke noen skal være fornærma. Så det kan jo være at det de tre som kommer, så får vi se om det eventuelt kommer noe annet, en litt sånn outsider som kan være fint å smake på. De finnes jo, så, men jeg tror vi sier at vi snakker om blåmuggost neste torsdag. Og så min mest trufaste tilhenger her er Anvei Sandvik, og hun sier det 7 grader og strålende sol I Tromsø. Det så fantastisk. Ja, det litt varmere her, tror jeg. Vi har vært oppe I 17 grader, selv om det ikke var så knallblå himmel som vi hadde trodd det skulle være, men litt sånn sol og lett skyer og liksom sånn. Men det blir sommer I år også, Anvei. Det blir det, altså, selv i Tromsø, og snøen får smelte og alt som Så, og med det, takk for meg, og ha det så godt for I dag.